Når, velkommen forresten, takk. Når Helene spurte meg for en tid tilbake om jeg kunne holde velkomsttale her i dag, så svarte jeg først ja, uten å betenke meg noe. Ikke fordi jeg ante hva jeg skulle snakke om, eller fordi jeg trodde at jeg hadde så veldig mye vettlukt å bidra med til dere, men fordi jeg har et triks som jeg prøver å leve etter, og det jeg går ut på å si ja hver gang jeg blir spurt om noe som jeg egentlig ikke har lyst til, eller kanskje egentlig burde. Jeg kom godt i gang og skrive talen, følte jeg, hadde samlet mange gode sitater og ordtak og anekdoter, og begynte å sette det sammen til en fin liten historie med masse gode meninger og gode intensjoner og inspirerende tale, håpet jeg. Og så satte jeg meg ned her for den og skulle lese igjennom hva jeg hadde gjort for noe. Og jeg ble ganske skuffet. Det var helt ærlig. Jeg følte meg irritert om at jeg skulle snakke om det som alle andre snakket om, så det skal jeg i hvert fall ikke. Ingen av dere jeg kjenner i HU trengte å høre på den tullen jeg hadde skrevet. Dere kan både mer om humanisme og organisasjonskunnskap enn det jeg noen gang kommer til å lære meg. Så jeg kastet meg hele talen. Så hva skal vi da bruke de neste 9 minutter til? Jeg lager noe da. Jeg vil heller snakke litt om hvorfor jeg sa ja når Helene spurte. For det er noe dritt å skrive talen. På slutten så får jeg alltid panikk. Og jeg kjenner bare stresset bygger seg opp inni meg. Ganske ubehagelig. Og jeg innrømmer at jeg var ganske fortvilet når jeg sto der mot slutten og manuset var kassert. Jeg vurderte faktisk om jeg skulle si at PC-en krasjet og filmen ble borte eller ble sjuk og sånne ting. Bare for å vri meg unna det. Men så er dette her med etikken da. Så her står jeg. Men tilbake til det trikset som jeg har lært meg. Vi mennesker, vi trives aller best i komfortsonene våre. Der er vi trygge, og det er lite eller ingenting som truer oss, og vi kan slappe av. Men der skapes det heller ikke noe nytt. Når vi tvinges ut av komfortsonen, så utfordres vi, og vi må jobbe for å oppnå kontroll og trygghet igjen. Så enten må vi løse det problemet vi står midt oppi, eller så må vi komme oss tilbake der vi var fortere enn sent. Det jeg gjorde var å trene meg på å holde meg utenfor komfortsonen min. Jeg søkte debatter der med andre for å utfordre egne holdninger og meninger. Og jeg tatt når jeg tatte, så fikk jeg en utrolig motivasjon til å gå hjem og lese hele natten, bare for å få masse argumenter neste gang jeg traff til. Og så meldte jeg meg stadig frivillig til ting som jeg egentlig ikke kunne noen ting om, eller ikke var trygg på. Jeg tok meg rett og slett masse vann over hodet. Det som var så utrolig å oppleve, det var at jeg aldri drukte. Tvert imot. Jeg taklet det egentlig ganske bra, synes jeg, de fleste gangene. Og ofte på en ganske overraskende måte. Jeg fant ting inni meg selv som jeg ikke ante at jeg hadde. Og jeg er ikke en person spesielt stor. Selvfølgelig. Og jeg opplevde ting som jeg bare kunne drømme om at jeg skulle få gjort det. Hvis jeg hadde blitt der hvor jeg var trygg og komfortabel. Det å si ja til den talen her, for eksempel, det er en sånn liten ting som gir mest. Og belønningene, de er ofte ganske store. For eksempel så har jeg ingen formell utdanning utenom grunnskolen. Og når jeg er på grunnskolen, så var det bare 9 år. Men i dag så jobber jeg som administrerende direktør i et amerikansk konsern, og jeg har fått masse tillitsverv opp gjennom det. Og det er ikke fordi jeg er hverken bedre eller smartere enn noen andre. Men det er fordi jeg veldig ofte rakk opp hånden og meldte meg, når de fleste andre gjemte seg og tiet stilt. Fordi jeg tok med oppgaver. Fordi jeg delte seire med andre slik at de ville jobbe med meg igjen. Så ble jeg invitert tilbake for å være med i gruppen. Kanskje fordi de syntes jeg bidro med engasjement og kreativitet og optimisme. Kanskje litt mye av og til, men det er veldig, veldig mye bedre enn det å være negativ, og det å melde seg på ting og ikke bidra med noe.
Og så fikk jeg mer ansvar etter hvert som jeg sto på og ikke ga meg før jeg leverte det jeg var lovet. Det hadde lovet. Jeg tror det noe av grunnen til at jeg har fått oppleve så ufattelig mye spennende. Og jeg 47 år, så jeg har opplevd mye. Så må jeg få lov til å komme her og snakke til dere i 10 minutter, hvis dere ikke kan gjøre annet enn å si og høre. Og ikke si meg noe. En av våre menneskers største sperre, det er ofte på at alle de andre menneskene rundt oss, eller hva vi tror at de mener og tenker om det vi gjør og sier og mener. Hva om jeg driter meg ut? Hva om hvis de ler av meg? Hva om hvis jeg tar feil eller snubler? Hva om hvis jeg ødelegger for meg selv? Dette tenkte jeg mye på når jeg var yngre, og det stoppet meg i veldig mange situasjoner og tok av meg ganske mange muligheter som jeg ikke turte å prøve. Så etter hvert så satt jeg meg som et mål at jeg skulle bryte den forbannelsen gjennom å akseptere at jeg hverken ønsket eller kunne forvente at alle skulle like og akseptere meg. Jeg ikke i mål helt ennå, men jeg har kommet et godt stykke på veien, synes jeg. Og i verden i dag, så er det 7 milliarder mennesker. Det er et jævlig stort tall. Det er 7 000 millioner. Hvis du gjorde om alle de milliardene til sandkorn, med sand tror det hadde blitt. Og nå lukker elevene øynene, for nå avvarte jeg en sånn besøl når jeg kom inn. Så må jeg notere meg. Hvor mye sand tror du det blir hvis du har 7 milliarder sandkorn? Noen som vil gjette? Sikkert en liter. Jeg beklager, de som skal rydde på deg. Nei, stakas. Solastranden. Litt i det.
innimellom. For jeg tror, eller jeg overbevist om, at vi står foran et viktig generasjonsskifte i HEF nå. Og det ene og alene på grunn av håp. I 50 år har dette forbundet blitt fylt opp med godt voksne og middelaldrende humanister når det har vært vekst. For første gang, 60 år siden, for første gang har dere fått dere å organisere verving og rekruttering av unge. Dere bygger organisasjonskompetanse og erfaring, og ikke minst et veldig verdifullt nettverk og en positiv identitet som humanister. Når dere kommer inn med alt det, og våger å stå for deres meninger, vil det riste i denne organisasjonen. Vær forberedt på at det slettes ikke alle som kommer til å like det. De har funnet sin komfortzone, og de trives veldig godt der de er. Men jeg tror at dere er helt nødvendig hvis HEF skal kunne utvikle seg og finne sin nye plass i en ny tid. HEF som organisasjon bruker over 100 millioner kroner hvert år. 100 millioner kroner. Det er 7 melkekartonger, med sand. Hvert eneste år. Om 20 år, så har vi kanskje ikke så gode kår. Hva tror dere da at de som styrer skuta tenkte på, når vi har brukt opp alle pengene hvert år? Det er antagelig noen av dere som kan sitte på akkurat da. Hva vil dere da ønske at vi gjør nå? Ja. Og vil du være med å skape noe nytt, så må du også huske at du må være ny. Du må våge å skille deg fra massen og det etablerte. Du må gjøre det du elsker å gjøre, og du må ikke gi opp. Husk at de som vinner, gir aldri opp. Og de som gir opp, de vinner opp. Det er fryktelig lett og gøy å stå her og gi masse god råd og bruke fine ord. Men jeg har verdens beste alibi. Jeg kan nemlig ikke forflytte meg tilbake i tid til når jeg var på deres alder, og gjøre det noe om igjen. Men jeg kan som alle voksne si, jeg visste ikke bedre da. Og nå har jeg tross alt et fullpakket og travelt liv med alt for mange forpliktelser. Dere derimot, ingen unnskyldninger. Dere er der nå, dere. Dere har iveren, engasjementet, utålmodigheten og kunnskapen. Dere har ikke noe hjemme dere bak. Alt ligger ute på internett, og dere kan ikke si om 20 år at dere ikke visste. Og i tillegg til verdens beste alibi, her jeg står nå, så er jeg verdens beste jobb. Jeg kan med all verdens god samvittighet belære dere om hva dere skal gjøre. Uten skam kan jeg si at det er dere som skal forandre verden. Det er dere som skal stille de åpne spørsmålene og utfordre det etablerte. Jeg er liksom fanget av etablissementet. Så mitt råd er, vær modig og annerledes, som menneske og som organisasjon. Du skal utfordre og stille krav til deg selv og de rundt deg. Men ikke glemme å bygge allianser og lære deg å bidra og samarbeide framfor konkurranse. Jeg vil oppfordre HV og dere til å velge inn personer i morgen i organisasjonen som er kreative, som ønsker å jobbe og ikke bare prate. Velg de som ikke er ute etter ære for egen del, men som blir lykkelige av å se andre også få til. Velg de som lader deg opp og ikke ned. Velg de med engasjement og smittsom glød. Velg de som har mot å være annerledes. De du ser våger å gå uten forskjellige komfortsoner. Velg de som våger å feile. Og når de har valgt, still krav og følg dem opp og vis at du har store forventninger til dem. Og til du som får et verre morgen. Se på det som en fantastisk mulighet til å utvikle deg og til å oppleve nye ting. Og tenk av og til over om du virkelig er innenfor eller utenfor komfortsonen din. Jeg ønsker dere masse lykke på landsmøtet 2012, med valg, med politikk og med aksjoner. Og så vil jeg oppfordre dere til å sette som mål at dere skal bruke årene fremover til å provosere og utfordre meg så hardt at jeg begynner å miste året. Takk skal dere ha.